Og så før dere får fortsette å se på, så ligner det pinnsvinet på en bæsjekule. Se på bæsjen, den ruller. Åh! Beste lam som finnes, ja, du er tøff. Kaster en sjellam med ham på fire bein. Og da jeg sier noe, ingen bløff. Ingen bløff! Timmy, hei Timmy. Et lite lam med et TV-program. Tida med Timmy blir ikke alvorsom. Nei, en sau som han kan aldri bli helt tatt. Bli aldri tatt! Åh, Timmy, hei Timmy. Et lite lam med et TV-program. Det er Timmy-tid! Timmy-ballerina. Så fint bilder som du har på rett. Jeg tror de andre også har lyst til å prøve den. Ok, bare glem det. Ja! Nå er det leketid! Da kan du prøve å spille dåsen litt, Timmy. Da er det din tur, Ann. Stilig dans, Ann. Oi, det høres ikke bra ut. Jeg får ta og sjekke om det er ok. De er veldig lei seg, Purre. Stakkars Purre. God idé, Timmy. Jeg tror at Purre likte bedre den andre ballerinaen. Hubert, klarer du å fikse den? Åh, åh. Åh, åh. Miau!
Nå er det leketid. Hva er det du har tenkt å leke an? Hei, Purre. Det høres ut som spilledåsen din. Se, det er Timmy Ballerina. Flotte dansesteg, Timmy. Purre liker den nye ballerinaen. Oi, se! Hubert har reparert den gamle. Ballerinaen er helt perfekt. Og det er du, Timmy.